En, två, tre, fyra, fem. Var alla förnöjda med den? Ja. Nej. Oh, can we be by the dawn's early light? What's so bright? Jag är så glad på detta sista dag, kan det vara. Detta här är frickin' sista gång. Vi sa det förra gången också. Det är sista episoden och så blir det ju så med en två episoder för vi är så långt. Nu är jag så säker att jag tar på mig dressen. Jag är klar för att bli färdig med det här och sätta mig på flyg och resa hem. Yes, men idag... Jag syns att jag bor i tält med er i 6 veckor. Vad kämpegöj! Idag är det finale i pil och bue skyting. De tre som gick vidare var mig, Linn och Dan. Dommaren idag blir därför Charlotte och Petter. Och sista medaljen blir delt ut och vi kårer en eller en samlet OL-mäster. Olympisk mäster blir kåret här. Så, Petter, förklara oss denna finalrunden. Vad ska dere ta oss igenom? Harley, att du bara kastar det på mig sen ut vidare. Det är ju del 2 av pil och bue buing. Yes, jag älskar pil och bue buing. Banan är jag buing lite grann om, som dere kan se. Yes. Och i denna gång så är det lite mer, vad ska man kalla det för? Lite mer sån, det kan ligna lite på lerduvskjuting kanske. Ja, jag tänkte också som whack-a-mole. Whack-a-mole är ju en bra sammanligning. Idag är det en test av deras ämne till sikta och deras reaktion. Så intressant. Jag har en neither. Bra, Lin. Jag är bespänt på dina vägnar. Ja, men blinkarna poppar upp och så vill de komma ner och så vill det komma en överraskelse över kinderna här. Ja. Träffar någon blink när han poppar upp så är det 1 poäng. Träffar någon överraskelsen så är det 3 poäng. Inte träffa, men vi måste dräpa överraskelsen, måste det. Ja, vi gitt att han är dräpar. Och vi vill se det spåskas som kommer över. Kanske den är vilt, för exempel. Den är inte så lätt. Ja, det är inte så lätt att dräpa. Så många poäng som möjligt på 1 minut. Oj. Ja, ja. Och 3 runder och oh, yeah. Samlet sum ifrån de 3 rundorna är vinnaren av dagens finale. Shit. All right. Shit. Petter. Ja, kan man först man ut i eller hon du Lin. Står daska på. Nej. Det är jättefarligt. Vad fan? Ja, men jag är god i detta. Jag går så god på det. Är då utövaren från de förenta amerikanska staterna klar? Yes. Intressant. Då teller jeg ned ifra 3, 2, 1. Varsågod. Treff. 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 Det var bom. Soleklar bom. Soleklar bom. Treff. Treff. Åh, prøv å si hva frekkes der. Ingen grisepoeng på Linn første gang. Oh, that's too high. Ja, det er boom. Close. Hun prøvde seg ikke engang på den. Nei, jeg kjører ikke engang på den. Åh, det er treff. Er det 3 da? Mhm. Hvor mye tid har du igjen nå, Linn? Jeg traff den. Traff den? Jeg tror jeg gjorde det, altså. Vi får se om det er død da. Ja, men det har med... Må ikke han være død, da? Jo, må jo det. Åh, der er tiden ute! Oh, det var alt for vanskelig! 3 poeng til USA der. 3 poeng til USA. Litt kjefting på de som har lagt denne øvelsen. Det er jo litt usportslig, denne OL-ånden, men... Sånn er det. Suck it, Skottland! Hey. Det kommer til å bli interessant for meg og Dan, dette her. Suck it, Skottland. Det er ikke egen nasjonalsang engang. Du, vi har sucky people, ok? Ja. Men da var det altså 3 poeng til de amerikanske, forente amerikanske stater. Da var vi tilbake igjen.
Etter litt hard kriging i den amerikanske leiren, som var oppe og kjeftet på dommer her, og det spørte var selvfølgelig ingen gehør for denne sutringen. Neste mann ut er deres gode handelspartner Skottland. Og de har jo hatt et godt forhold. For et vennskap til klapp der fra den danske prinsen. Du prøver alltid å utnytte sjansen til å gi Dan et klaps på kilten. Og vi gjør det på samme måte nå også, at vi teller ned ifra 3, 2, 1. Vær så god! Skott at muste en pil der for buen. Skjøt ikke der engang. Oh, that's close. Yes. Jeg vet ikke. Traff han. Nei, jeg er ikke treff. Den gikk over, tror jeg. For søren. Hå, se hva er det? Den traff. Det var treff. De er jo nesten ikke oppe. Det her var umåtelig vanskelig. Var det en oppe nå? Altså, du kan jo ikke kalle deg kongen av bueskyting om ikke du får litt utfordringer. Jeg føler mine var oppe mindre enn Linn sine. Tror ikke Linn føler på det. Sikkert Linn! Ja, men jeg rekker jo ikke å komme bort en gang. To. Og tiden er ute for skatten. Hæ? Oi, oi, oi. Jeg gikk ikke ned igjen. Nei, jeg gjorde ikke det. Det er Linn som står oppe. To frekke treff der fra Skottland. Så Winey Mac USA leder. Jeg synes de som har bygget denne banen har gjort en formidabel jobb. Jeg må bare si det. Søkket. Da er det mannen med drops oppkalt etter seg. Kongen av Danmark sin tur. Han er gått opp til prins. Vi gjør det på samme måte med han nå. At vi teller ned fra 3, 2, 1! Oh, tjalala, hva du er deilig! Åh, nesten. Åh! Close. Du rekker ikke å skyte bort bilen en gang. Hit! Hey! No bacon! Where the frick are you? Bacon er jo umulig å treffe. Frickens vanskelig, altså. Det var ja, ding, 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 ding. 2 poeng. Det står jo oppe den her, Fanelles. Ja. Nei, men der traff jeg på den i hvert fall. Jeg bare henter inn litt poeng, jeg. Så får dere ta oss og regne ut hva dette blir. Det var tidlig ut i hvert fall. Regn på den, du. Da er vi klar for runde 2 i denne episke... Du begynte å scrolle på hjulet med en gang. Den episke pil-og-bue-finalen som vi er vittne til. Danmark leder etter runde 1 med 5 poeng. USA ligger på en stusselig andre plass med 3 poeng. Hvor er du? Og Skottland er knapt med 2 poeng. Vi har gjort en liten endring. Det var det jeg kom på i farten. Correct me if I'm wrong. Grisene kommer til å gå litt senere nå. Og så kommer blinkene til å være litt lengre oppe. Ja, ja. Men fremdeles bare 1 minutt. Fremdeles bare 1 minutt. Det er USAs første kvinnelige president som skal begynne. Og vi teller ned, jeg skal gjøre det på litt av måten en gang. Jeg teller ned 3, 2, 1, og så starter klokken når første blinken popper opp. Alright. Okay. Så 3, 2, 1. Der var USA i gang. Starter med en frekk bomart. Dritt. Ski! Var det bom det også? Treff på den. Ja. Du får ikke to ganger. Det er spennende greier, altså. Det var nesten det. Det gikk rett over den. Søren. Treff! Den er treff. So close. But no piggy. Close, but no bacon. Oi. Treff! 3 poeng! Tre poeng. Var vi ferdig? Neida. Nei.
Fortsett du. Fortsett du, Lynn. Åh, oh, ja. Ding, ding, ding. 4 poeng. Så irriterende. Dette er gøy, dette er gøy, dette er gøy. Og der er tiden ute. Nei! Ja, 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 ja. USA øker til 4. Og legger Dan igjen i det såkalte støvet. Hva? Au. Vi kan jo bare håpe og tro at det må bli bedre. Se her at hun skutter selv i brystet for å sørge for motivasjonen. Er du klar, Dan, til å gjøre ære på ditt nesten land? Hva er nesten land? Vi er i denne dimensjonen, vi er independent. Jeg teller ned fra 3, 2, 1. Og vi er i gang. Han bommer på det gimme. Hæ? Nei, det var hit. Det var faktisk treff. Ok. Ja. Og treff. 2. Hå! Oi. Ah! Oi. Oi, han! Ja, den opp igjen. Nei! 10 poeng. 3 poeng. Oi, jeg har startet av... Ingen ut på siden her, nei. Hå! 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 Nei! Hå! Åh, det var nesten. Shiblup! Hit! Det treff, 4. Hæ! Nei! Hva ser han? Åh, ja, der var det en. Åh, så skjønn. Bacon. Hæ, Svenja! Nei. Åh! Nei. Det er 4 poeng. Jeg roper de inn. Åh, du kommer på den rommet! Åh, nei! Nei! Åh, det er 10 og ute. Nei! Det er 10 og ute. Nei! Det var vondt. Prestasjons... Nei, altså presset nå til Dan her. Det er 4 poeng på skotten. Selv ikke en pil i brystet klarte å holde han rolig i denne runden her. Det er den høyeste scoren en skotte noen gang har skort på en pil i bue. Hvor er han der, dommer? Hvor er han? Where are you? På nesten. Dan, du var like nær meg, så du var blinkende. Heio! Da er det dansk salami sin tur. Et av mine favorittpålegg. Jeg teller i hvert fall dere, ifra 3, 2, 1. Jeg er klar. Jeg er klar. Det er begynt, Chris. Ja, ja, men jeg har plenty av tid. Dere gjør det for enkelt for meg. Dobbel, trippel. Åja, det står der nå. Neida, det er bare en. Står der nå. Åh, det var bom det, var ikke det? Den får ikke du, Chris. Åja, den står der fremdeles, den. Hvorfor er det hver gang Kristoffer kommer, så blir de stående igjen? For da har han rigget spillet. Han har bygd det. Herregud, da treffes vi klart å se om tellingen. Han har tatt astma-medisin før vi begynte. Jo. Jeg har tatt min astma-medisin. Åh! Jasså! Yes, Piggy, run, Piggy! Run! Oink, oink, oink! Wow. Inn, det er jo 3 poeng da, for å ta grisen. Der, ta han grisen! Piggy, poinky. Oi, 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 oi. Oi, der vet du, rett i øyne. Oi, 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 de er ute. Var det noe som klarte å regne på den, du? Nei, det var bare... Nå skal du prøve å jobbe med den her. Altså, 2 poeng, 2,5. Hva er du nå? Hva er du nå? Jeg teller på deg. Jeg teller på deg. Jeg endte rundt en 8 poeng, jeg. Rundt en 8 poeng? Kain, er du stolt av meg nå? Det har vært alt det jeg har prøvd å oppnå her i livet, det er for Kaim til å være stort. Kaim står i sånne en dansk hettegenserjakke her som treneren din, liksom. Mm. Du verden, du verden, det er et overlegen ledelse på dansk. Yes. Ja! Vent, hva er ikke det? Har ikke vi vunnet? Hva er det? Er det 3 runder? Nei, det er en runde, siste runde til. Woo! Alright. Vi må fikse det nå. Men er det noen doble poeng eller noe sånt til siste runden, eller? Det bestemmer du, sjef. Alright. Pixie, pixie. Gi meg den makten der. USA? Yes. Er du klar for en siste innsats? Yes. Det er fortsatt 1 minutt som gjelder. Maks 1 skudd per blink. Men i Super Lightning Finishing Round så er det doble poengstummer. What? Et treff, 2 poeng. Og så videre og så videre. Okay. Det betyr bare at jeg knuser deg enda med det. Ok.
Det er en av dommerne som ikke liker Dan. Dan, har du, driver du på med sånn her, så nåler du noe sånn... akupunktur. Han bruker akupunktur som sånn kopping, som har vært seg inn. Ja. Jeg håper at det skal hjelpe meg. Og... Har du sånn hodeverk, så du har bare satt den godt inn her i pannebarken? Mm. Hillary, er du klar? Yes, Hillary. Jeg er ikke lungebetennelse. 3, 2, 1, go! Åh! Åh, treff! Det er treff. To. Treff! Det var to. Fire. Åh, det er dobbelt poeng, ja. Stemmer det. Treff! Treff og lur. Seks. Skal jeg trekke til med det der... Sånn. Åh. Nei. Åh. Åh. Står den fortsatt den her? Ja. Ja, den på høyre siden står bare den. Treff og lyning. Treff! Jeg vet ikke hvilken... Nå er det to skilt som står opp. Nei, bare en, ja. Mm. Treff. Klarer ikke en ned her igjen. Oi, var det treff? Beklager. I didn't mean to double shoot. Treff! Der, treff. Er det ti da? Eller... Åh! Åh! Nei! Åh, det er så svart! Åh, oh, guys! Åh, Tiri ute! Dæven døtte, ja, ja. For en lek med følelsen i denne runden jeg ble. Jeg telte 6 treffing. Åh, oh, leken plen! Så det er 12 poeng det til Free Clinton. Hva er det som skjer? Petter som driver og tuller seg. Åja. Oh, where are you? Da er det den gode gamle Colin Henry, nå synes jeg han. Gamle midstopperen til Skottland. Langt blånt hår. Jeg tenker på Dan med en gang. Ja. Nå er det hans tur. Dan, USA tok jo et imponerende stykke arbeid i forrige runde. Klarer du å følge opp? Jeg er født til å følge opp. Tiden vil vise det. Vi teller ned. Altså, du klarer jo ikke å følge med, så. 2, 1, det gjør om 20, eller? Boom. Åja, der. Oi, oi, oi. Det er ikke bra her for skotten. Treff, treff. Var det ikke treff på det? Los Pigos. Nei! Å nei, jeg bor der! Nei! Nei. Da er det kun det jo. Ha, ta grisen! Ja, det er 6 poeng for gris. Da. Ja, 2 treff. 4 poeng. Det tredje treff. Åja, sorry. Nei, bare 2, Chris. Ja, det var 2. Traff han ikke den på venstre der ute på siden? Nei. Jo, det var første. Hatt! Dette er mye lyd. En oppvisning. Ikke spesitt om det skulle bli. Nei, det er bom det jo. Kaller deg! Må du jo ringe! Kjell! Og det er tid ute, det blir to treff på dagen. Se alt det piler, så det ikke bare blir. Alt det piler. Jeg har ikke gjort noe! Jeg bare styrer sparken. Nei! Du styrer i dårlig! Det er ikke min feil! Hvis dere beskylder Charlotte på å være partisk, så er det derfor den begge det der, så ikke hun kan se hvor vi står, eller hvor vi har siktet, eller hva hun trykker på. Hvor er han av dommeren som gjorde at jeg tapte? Tapet? Da, hvis det var poeng gitt for flest biler skutt, så hadde du vært number one. Åh, oh, Dan, you amuse me. Petter er rundt meg en plass. Waiting, stalking. Ja, til Petter er godt stille. Ah! Og jeg har ikke fått til pila igjen. Dirty da, Anna! Wow. What? Shut it down. Men noen av oss tenkte jeg, oi, er Michael Jackson i livet her nå? Jeg hørte ikke hva sangen det var. Jeg hørte bare lyder.
Ok, ok, slutt. Nå må vi roe oss ned. Dere to, kan jeg stå her? Aha. Og så har jeg lyst til at dere skal ta oss og klappe. Og så skal vi synge. Shalala, hva du deilig. Kan dere synge det til meg? Shalala, og du deilig. Ok, da må jeg telle ned fra 3, 2, 1. Shalala, kom on. Dan, shalala. Shalala, og du deilig. Oi, oi, oi. Oi, kjøbap, oi. Oi, oi, oi. Kom igjen. Oi, oi, oi. 10 poeng. Ferdig arbeid dette her, vet du. Dan, fortsatt. Shalala, og du deilig. 14. 16. Og du deilig. Bra, da, fortsett. 18. Mulig. Shalala. Åh, du deilig. Jeg liker det, da. 20. Keep it coming. Keep it coming. Shalala. Og du deilig. Og du shalala. Om du har gitt deg liste. 22. Deilig. Gjør det. Er tiden ute snart nå? 24! 24, der er tiden ute. 26! Der fikk jeg ikke den siste der. Hæ? Tiden var gått ut. Ja, vel. 24 poeng. Tusen takk, tusen takk. Det var alt på grunn av deg, da. Jeg deler denne her med deg på grunn av de fantastiske oppmuntrende sang. Det går jeg med på. Jeg tar gjerne gullet. Dette er jo uten tvil den minst eksklusive idretten som har vært under OL, sånn at hverken jeg har slått for i finalen, så tok jeg meg veldig lett på dette her. Det er noen som har tatt vekk alle mine. Ja, ok. Tatt vekk alle dine? Hva er det du snakker om? Er det litt mord? Det er så tomt. Det er så tomt her. Drikker jeg glass melk. Det er tomt innen hatten her også. En fin fin bronze i dag går til skotten fra Åtland. Gratulerer, Dan. Her har du en rund blokk til å putte i... Shalala, hva du deilig. Og Hillary Clinton gjør sånn som jeg håper at du ikke gjør i presidentutvalget, blir nummer 2. Hæ? Hun hadde egen medalje, så da kan jeg beholde denne, apparently. Bra, Lind. Se der, alt de fine greier du har, hæ? Lind har kopiert opp masse medaljer og gjort klare om... Om det kommer til å gå på sånn der billig salg på eBay, det er noe. My expected trophy collection. Og helt ute til høyre her da, så er det Kristoffer som skal tildeles sitt første edle medalj. No? Så lenge du tildeles det. Tusen takk, mamma! Kristoffer prøver å få med seg stadion, men det er ingen her. Nope. Dan, du sang så bra i dag. Kom igjen, sitt, sitt, sitt for meg. Et skit, Lind! Shalala, da er det! Veldig bra, veldig bra. Nei, det var jo... Det var feil sted, hallo? Åja, jeg tenkte jeg kunne bare plutte den ut på Letopp, men det kan jeg ikke. Nope. Plutte? Ja. Plutte. Du sa plutte. Har du ikke hørt om å plutte? Plutte det ut. Ja, justice det range, det er sånn boom. Nei, det er noe, du kommer til å skyte ned blinka eller medaljene. Det er ikke mine, det er ikke noe kaffe. Ok, men da går vi til, da går vi vel til seminale... Det var bra. Seminalen. Seminale fermoni. Oi, oi. Dance party. Endelig, jeg får dette hele. Oi! Oh lord. Well look, it's the prettiest man in the world. Jeg hadde noe for fjør i ansiktet. Jeg beklager, men vi måtte... Det sto i kontrakten at vi må gjøre dette. Litt til meg! Kom her, Petter. Ut av til fjerene. Alle som var kommet hit er fornøyde, så... Er dere fornøyde? Vi er veldig fornøyde. Det jeg ser noe, Kristoffer, er at du har brukt samme den der hudsminken som Dan brukte i bassenget. Ja! Du er ikke så blek i dag. Hva ser du? Men så ser jeg at Dan er jo blitt vesentlig blekere. Nei. Ja. Nei, men ansiktet, ja, du får sol. Men du, det er sånne drakter på deg når de for eksempel står på iskjøyter og sånt, for det blir jo hulig ja, litt sånn pretendo... strømpebukser. Ok, så vi kommer, da går vi over til vanlig norsk igjen. Vi kommer til...
Vi er kommet til OL-utdeling og medaljeutdeling på siste dag her i OL. Og vi skal kåre en bronse, sølv og gull medaljevinner for hele OL på en olympisk mester. Kan jeg bare få spørre om ting? Nei! Kan jeg bare få spørre om ting? Tror dere at den lille kyllingbabyen som står her tror at Dan er mammen hans? Amerika har blitt trukket ut i lodd til å være blomsterpike. Hva er det du har på hodet da? Det er en krans. Det er sånn som du henger jakka di på. Det er krans. Så la oss begynne da med vår fantastiske bronsemedaljevinner. Skal vi ta trommevirvel, folkens? Spania! Kom opp her! Det burde vært et trapp på siden her. Oh, okay, say, can you see? Det er ikke min nasjonalsang. Så, vær så god. Her har takk, takk. Du din sølvmedaljepremie. Du får også med deg bronse. Ja, kan du gi han det du har i hånd? For det var det jeg ville gi han. Åja, er det den der? Ja. Du får med deg en lilypad. Hey, yay! Nice flower. Og den siste gaven fra meg til deg er en kagemann. En kagemann? Ja. Og så er vi da kommet til sølvmedaljevinneren. Og la oss gi en applaus for... Vent litt nå. Det ble faktisk likt. Hæ? Mellom Skottland og Kina. Hæ? Med begge to, med til sammen 9 poeng. Hvor da gull teller 3, sølv teller 2, og bronse teller 1 poeng. Og da gjør vi som de gjør på ekte OL. Da går vi til hvem vant flest gullmedaljer. Meg. Stikk. Og da ser vi godt her på poengtavlen. Charlotte har to. Ok, hun gir ikke tid i gang. Stikk, gå vekk, skydd piler. Klapp for meg alle sammen. Vær så god. Tusen takk. La oss sølvmedaljen få tingene sine først da. Shhh, jeg vant, ok? Så, Dan. Vær så god, så får du her en is. Og så har blomsterpiken vår. Får jeg dette? Wow. Oh no. Hadde ikke du noe til det, Annalyn? Jo, jeg er på vei. Sette det der. Og Charlotte, okay, her så... er... Sånn. Ja, begynner du. Var det mye fjær her? Beklager. Så, Dan, siden du ikke på en måte nådde helt opp i år, så har vi valgt å gå for noe litt utradisjonalt vekk fra blomster. Så det ble en slik en, sånn at du kan klatre deg opp til nye høyder neste år. Sånn. Vær så god, Kina, din gullmedalje. Og du får også en helt spesiell gave ifra oss her. Er det en jekk? Ja, til å jekke hun ned. Det var en god idé. Hvis du passer pitt litt. Vær så god. Det spesielle gullegget her i Rio. Det snurrer. Gratulerer så mye, Charlotte. Det snurrer fortere. Og det er jeg som står her og sa dere koser dere med gavene deres og hva dere har fått. Så tar jeg og danser oss. I love it. Jeg vet ikke om du får med det der flyet på flyet hjem. Jeg skal ha det med. Jeg vil ha passe meg bittelitt ifra den der, for den kan eksplodere. Oh. Er det blitt kjent ifra noen å gjøre? Men utenom det så er det jo ikke så mye. Oi. Wait, what? Var det en liten meg du fikk? Siden du er ikke passert av du? Yay, lucky you! Det er en liten deg! You got a freak! Nei, jeg må stikke her, for flyet mitt går snart. Jeg vil ha en mini-meg, ikke en mini-deg. Beklager, Charlotte, det er ikke alltid du kan bestemme. Let's go home! Og fyrverkeriet er satt i gang her i Rio. I det vi sier tusen hjertelig takk til alle dere fantastiske folk der ute som har følt oss. Jeg vet ikke hvor mange egentlig som stilte opp på dette Rio-arrangementet, men vi hadde noe gøy vi her. Ok, da skal jeg og Dan bare, vi har litt igjen her å gjøre, så vi... Kan ikke gå. Ja, det er bra. Sorry, ja. Flott. Tusen takk for at dere så på. Jeg håper dere syntes OL-serien vår var bra. Jeg håper dere likte den bedre enn en ekte OL. Det må vi jo satse på, må ikke vi det? Jeg likte den bedre enn ekte OL. Jeg klarer ikke å se hvordan ikke de kan ha likt den bedre enn vanlig OL. Det gikk jo midt på natten. Vi hadde blått vann i våre basseng. Vi hadde ikke grønt. Så der har vi den.
Tusen takk for at du så på. Husk å slenge igjen en lik. Husk å slenge igjen en kommentar. Abonner hvis ikke du har gjort det. Del disse videoene med andre hvis dere har lyst til at andre skal se disse OL-episodene. Og neste uke er vi tilbake i Swagtown. Det er helt riktig. Uten tåpelige vinger, uten tåpelige nissekostymer, uten tåpelige kondomdrakter. Ja, men det, vi kan ikke love at det ikke blir noe annet tåpelig da. Nei, det kan ikke vi. Det, det kan vi faktisk lover. Garantere at det blir. Ha det bra! Ha det! I wanna wish you a merry Christmas. Jeg må ikke ha puttet på en femmer på deg i dag, da. En tiar.